Takk, president. Jeg glemte jo å takke for debatten, og da ga jo statsråden meg fin anledning til å ta noen siste ord. Det er jo nettopp det med skjermbruken som skjer på privat basis, som jeg mener vi må ikke blande med den skjermbruken som skjer i skolen. For der skjer det med at du bruker et læremiddel som best fremmer læring. Der er en pedagogisk hensikt bak. Og jeg tror veldig mange foreldre som hører denne debatten, tenker på barnet sitt som ser på YouTube eller gjør andre ting som de ikke skal gjøre på en skjerm. Så jeg mener at vi skal gjøre begge deler. Vi skal se hvordan vi kan bruke det på en best mulig måte i skolen. Men vi må heller ikke glemme å snakke med ungene våre om hva gjør mobiltelefonen med deres konsentrasjon. Går det an å skru av varslene på dette her? Hvordan kan de bruke tiden sin mer effektivt? For den glemmer vi. Og så vil jeg jo avslutte med at bøkene forsvant ut av skolen, nei, ut av hjemmet vårt lenge før de forsvant ut av skolen. Vi som foreldre har en viktig rollemodell, ja, det er viktig. Og folk blir, altså, hvis vi skal ha trafikkbildet som en avslutning, så er det sånn at vi slipper jo ungene ut i trafikken selv om de ikke kan alle trafikkreglene. Men vi guider dem på veien, det mener jeg vi også må gjøre i denne saken her. Takk.